Jeg syng til daggry, det er fakta. Et skarpt ljus ned fra himmelen. Hjertet mitt brenn. Hjertet mitt brenn. Ta det verdenskjente hardrockbandet Rammstein. Send de tyske tekstene gjennom Ivar Aasens brennende hjerte. Og ut kommer bandet Ramsund med sin versjon av Rammsteins tekster. Hos dere lukker små våren med tårer. Mållagslederen i Ørsta er på hjemmebane når det gjelder nynorsk. Men i hardrockform er det uvant kost. Nei, nå forstår jeg det jo nå. Til å begynne med så lurte jeg på om det var en parodi. Men nå skjønner jeg jo det at det er noe som skal skremme. At det skal være nifst for unga. Og da passer det jo måten han framfører det på. Litt sånn teatralsk. Det er svarte. Denne musikkformen kjenner jo ikke så godt, men det er jo sånn nesten rap. Musikksjangeren i seg selv kan virke skremmende, men i Oslo-bandet er det den nynorske oversettelsen som skaper frykt. Nei, altså det henger det samme med at de prater jo alle bokmål, og de er absolutt ikke nynorsktalende. At de ikke har så mye kunnskap for å gjøre det riktig, på riktig måte. Her er i grunnen bare to påtagelige formelle feil da. Her da ser du. Fra brystet mitt som jeg reiv i stykker. Det er jo typisk at bare du har med nok AR, da blir du nynorsk. Det er humørfylt og artig, og vil være med på å øke toleransen for nynorsk. I Ramsunds versjon blir «Mein teil» til «Lemmen min», og «Mein hearts brent» blir på klingende nynorsk «Hjertet mitt brenn». Det låter mye bedre på nynorsk enn norsk, for å si det sånn, eller en bokmål norsk. Du har meg. Du har meg. Vi skal ha konsert her i Ørsta på lørdag. Kommer du da? Nei, det måtte nå være, for de er gjort med nysgjerrig da, i så fall. De hadde jo ikke gått uten. Ja, har de gjort det nysgjerrig da? Ja, litt kanskje, ja. Det var jo artig dette her.